Danseren Adil Khan drar Norge rundt for å lære vanlige folk å danse street dance. Håper på litt utfordring. Dansinga er noe av det verste jeg har sett. Men vi må trene veldig mye, så jeg får movesa til å sitte. Nå har du blodsmak i munnen, nå er du på vei til å kaste opp. Nå trener du. Dette er trening. Vi fikk jo sjokk når han plutselig sa vi var knalldårlige. Ingen skal se på NAV på samme måte etter det her. Altså. Til slutt avsløres det i et forrykende danseshow. Jeg er helt livredd. Nå skjer det. Norge kommer til å få bak over Schweiz. Adils hemmelige dansere starter 24. oktober på NRK1.